Hallais og velkommen til episode 27 av Musikkbransjetips med Thomas. Jeg heter Thomas, og i dag skal jeg fortelle deg hvorfor du ikke trenger å ta en utdannelse innenfor musikkbransjen. Jeg holdt på å glemme at det var fredag i dag, så jeg måtte hive meg rundt og slenge ut denne videoen i full fart. Jeg hadde heldigvis notert meg ned noen punkter. Mange av dere er vel litt nervøse og lurer på hva dere skal gjøre nå fremover. Så dere søker dere inn på noen studier. Hva studier skal dere søke på? Mange av dere har sikkert lyst til å studere et eller annet musikkrelatert, for dere er musikere inne i hjertet og har lyst til å jobbe med musikk. Men press fra foreldre og andre sier at du må ta en utdannelse. Du kan ikke bare leve på loffen og spille gitar, eller bass, eller piano, eller tromme, eller hva det måtte være. Du er nødt til å ta en utdannelse, ok? Et kompromiss er kanskje ta en utdannelse innenfor music management, eller utøvende musikk, eller komposisjon, eller låtskriving, eller hva det heter, alle disse her kursene som man kan ta innenfor musikk nå til dags, både på offentlige universiteter og høyskoler og private. Men jeg mener det bare tull. Du kan fint være selvlært og bli ettertraktet, bli rik, hvis det er målet, og leve av musikken. Her er 10 grunner til hvorfor du ikke trenger å ta noen utdannelse innenfor musikk. Nummer 1. Du skal studere ved en institusjon i 3, kanskje 5 år for å oppnå en bachelor eller en mastergrad. Og da er det 3 eller 5 år uten inntekt, eller med veldig begrenset inntekt. For du har jo ikke anledning til å ta på deg noen fulltidsjobb hvis du skal studere. Nummer 2. Du får kanskje ikke praksis i den studieperioden din, og må kanskje jobbe med, eller mest sannsynlig da, må du jobbe med oppgaver som er gitt til deg av den undervisningsinstitusjonen. Og det er kanskje ikke fullt så relevant eller gøy for den del. Nummer 3. Det er fort gjort at det du har lært deg når du er ferdig, at det ikke er så veldig relevant lenger. Jeg har jo selv tatt et kreativt studium da. Studerte kommunikasjon. Første bachelor i massekommunikasjon. Og så en mastergrad i PR. Og da var en del ut av studiet gikk ut på TV-produksjon da. Og mye ut av det vi lærte der, om ikke alt, var egentlig utdatert informasjon den dagen jeg gikk ut av universitetet. Og det er noe som dessverre gjelder veldig mange kreative yrker. For du bruker kanskje 3-4-5 år ved et universitet, og alt går i et sakte tempo. Nummer 5. Dine undervisere eller forelesere har kanskje mye teoretisk kunnskap, for de har lest seg opp på emnet som de underviser i, men det er ikke sikkert de har så veldig mye praktisk kunnskap. Og det du trenger er jo praktisk kunnskap for kreative yrker. Da hjelper ikke det hvor smart du er, hvor mye teori du har. Du må ha et talent som må kultiveres. Og det kultiveres ikke nødvendigvis med en masse teori, men øvelse gjør mester. Nummer 6. Gjesteforeleserne kan du ha større flaks med, for de har ofte et større navn. De har gjerne jobbet i bransjen i mange år, så de har mye teori og basere seg på når de skal fortelle deg hva som fungerer og ikke fungerer. Men det er jo gjerne sånn at det er en stund siden disse folkene har vært i sving. Det er gjerne en stund siden de hadde sin storhetstid. De bruker kanskje samme PowerPoint om igjen, om igjen, om igjen. Og føler kanskje ikke samme ansvar for å holde seg oppdatert på faget som dine faste forelesere har. Derfor kan du ikke være sikker på at det er så veldig relevant for deg. Det de forteller deg heller. Nummer 7. Du vil sannsynligvis pådra deg en masse gjeld mens du studerer. Og skal du jobbe i et kreativt yrke, og da spesielt musikkyrke, så er ikke det så veldig lukrativt i utgangspunktet. I hvert fall ikke før du kommer til å gå opp på et visst nivå i hierarkiet. Og da er et studielån og
en masse kredittkortgjeld. Jævlig dårlig utgangspunkt. Nummer 8. Du lærer deg fortere og mer effektivt det du trenger å vite ved å gå på kurs og seminarer som du selv håndplukker, gjerne på forskjellige bransjetreff, og som du gjerne kan komme inn på gratis. På den måten lærer du fortere og smartere. For å gå på et universitet eller høyskole, så må du også ta takke med en totalpakke bestående av moduler som gjerne ikke er så interessant for deg, som gjerne ikke er tilpasset til dine behov. Og da er det dumt å forplikte seg til et helt studium bare for å oppnå en del ut av det som de har å tilby. Nummer 9. De som jeg kjenner, de er selvlærte. De som gjør suksess, de er selvlærte. De har ikke gått på en masse studium. Dine forbilder skolerte. Kanskje en ut av de. Man lærer mye raskere ved å kaste seg ut på dypt vann. Skal du studere utøvende musikk eller komposisjon, så er det selvfølgelig viktig med teori. For du må kunne lese og skrive noter, du bør kunne skalaer og alt sånt. Så jeg sier ikke det at musikkutdannelse ikke har noe for seg, men alt er mulig å lære på egen hånd. Du er ikke nødt til å gå og betale noen, eller forplikte deg til et program som gjerne ikke 100% tilpasser deg, for å kunne lære deg det faget du trenger, og kunne leve ut av det. Nummer 10. Alt du trenger å lære deg er mest sannsynlig gratis tilgjengelig på YouTube. Så hvorfor skal du kaste bort 3-5 år av livet ditt, og kanskje 100.000 i gjeld, for å vende deg til å jobbe, og bli kvitt, ta en masse møkkeoppdrag som du hater, for å bare komme i gang med å betale ned gjelden din når du er ferdig. Det er bedre å kaste seg i det. Som sagt, kunnskap er gratis hvis du vet hvor du skal lete etter den. Det er bedre å bruke de 3-5 årene for å jobbe gratis for en A&R, eller manager, eller designer, eller bookingagent, eller en annen fagperson som du ser opp til. For da får du her en sånn oppfølging, du ser hvordan ekspertene gjør det, du kan imitere dem, du kan lære deg det sånn, og ta det i bruk med en gang. Du trenger ikke kjøpe en eneste bok. Du kan øve deg på utstyr som de du ser opp til bruker. Og du får jobbe med andre bransjefolk akkurat som om du var allerede i gang med å jobbe. Det var alt fra meg i dag. Jeg håper du likte denne videoen. Hvis du gjorde det, gi meg en tommel opp. Følg meg gjerne på Instagram og Facebook, der jeg ofte ut tips, i hvert fall på Instagram. Del denne videoen gjerne med en som du mener trenger å se den. Vi ses om et par dager.